Men da kan jeg springe litt for å ta av deg, da. Da får prøve å ta passivlegger igjen. Det er mange forhåpningsfulle 15-16-17-åringer. Hold på kartet mitt, liksom. Jeg kan miste det bare når jeg skal springe. Sånn okart, den kaller jeg. Spar humor nå til etterpå. Var det ikke for... Jeg fant to hoppinger til etterpå. Kom igjen, Tore. Bra, Tore! Godt plassert! Hei, Magnus! Kom igjen, Magnus! Kom igjen! Glitrende! Tore! Kom igjen, Magnus! Spør de fra ham! Hold on!
Og premien til gruppen deles også ut av ordfører Jås Jan Alnes. Yeehaw!